Vi har jo jobbet med Lean i mange år nå, og vi har jo hatt... starten var litt sånn brokete. Vi måtte jo vende oss til å jobbe med disse her konsulentene, og vi fikk egne ansatte som også skulle være Lean-ledere. Så det har vært en lærekurve, og noe som har gått bedre og bedre. Og vi har også fått mye mer forståelse ut i organisasjonen på hvordan vi, hva er Lean. Og at det er for å gjøre hverdagen enklere og spare tid og bli mer konkurransedyktig på det vi skal produsere. Og noe med det første vi så, det var at vi gikk veldig mye. Alle operatørene her gikk opp på lageret for å hente popnagler og skruer og koffertlåser og alt mulig festemateriell. Så det vi gjorde da, det var rett og slett å lage til et hyllesystem. Der vi fyller på, der en mann på lageret fast hver morgen som fyller opp forbruksmateriellet, så folk og operatørene ikke trenger å hverken lete eller bruke gangtid på å finne det. Ja, grunntanken når vi skulle innføre Lean var jo at vi skulle søke å få merverdi til våre kunder. Og med merverdi så mener vi at kunden skal få høyere HMS-trygghet, bedre og mer effektiv gjennomføring, høyere kvalitet på arbeidet som skal utføres, og til en lavere kostnad. Vi driver med kartarbeid her på verkstedet, og det er for å redusere tiden på å produsere brandkasser. Hver dag tar vi forskjellige tester i lag med arbeiderne på verkstedet for å prøve de raskeste metodene. Det er ca. 48 steg på å lage en brandkasse, så vi plukker ut steg for steg, tar tiden og analyserer hva som vil være den beste måten for å lage en prosess så alle skal følge etterpå. Tavler vi har morgenmøter på, og der blir det rullert mellom formennene. Det som vi bruker denne her til er å se på produksjonen og leveringer for om vi rekker i tidspunktene for dem. På fredagene så har vi utvidet møte. Da ser vi litt på Lean-forslag i forhold til forbedringer. Og da kan alle komme med hvilken idé som helst. Og det å bruke forslag og forslagstavler gjør jo arbeidsdagen mye enklere for oss, i form av at vi får gjøre ting mer effektivt, men vi trenger ikke å jobbe hardere, bare bedre løsninger. Our work now with the Lean is, I think so, is simply, is easy. Now we have all machine step by step. You know, if we starting with example the firebox, you know, before Lean, the main machine, the fireboxes, the one were there, the other one there. You know, we did lose the time from the looking machine. You know, and now we have near to our tables the fireboxes places. You know, it's better for us. You know, or better for KAEFER. You know. Many guys were on the other prefabs, yeah, so the other prefabs in Korea, in Poland, in Germany, but many guys said this one place is the best to work, you know, it's easy and simply to work, you know. På offshore-prosjektene våre så har vi jobbet mye med tavlemøter og deling av beste praksis. På tavlemøtene våre hver kveld så snakker vi om hvilke problemer hadde vi i dag, og hva kan vi gjøre for å unngå at det skjer igjen. Vi er opptatt av å legge opp beste praksiser for å få en lik metode på gjennomføring av jobbene, og at jobben skal bli gjort på lik måte om det er en innleid som er på plattformen for første gang, eller om det er en som har gått der i mange år. Vi har jobbet mye med 5S, standardisering av verktøyskap og lager for å sikre at vi alltid vet hvor vi har tingene våre. Vi ser god effekt av forbedringsarbeidet offshore så langt. Det handler om å engasjere de som faktisk utfører jobben, og vi får inn masse gode forbedringsforslag,
Og vi ser at det resulterer i økt kundeverdi med at vi leverer bedre kvalitet på den i rett tid og til lavest mulig kost for kunden, uten skade. I workshopene våre, der vi involverer kunder og leverandører, så ser vi at vi får fokus på prosess, og vi får fokus på flyten i prosessen, og hva er det som da eventuelt hindrer flyten. Og det å kunne jobbe sammen og se hva er det den enkelte bidrar med eller har utfordringer med, som påvirker neste trinn i leddet, det er helt sentralt. Når vi da har med også kunde og leverandør i en sånn prosessforbedring, så gir det en vesentlig bedre effekt enn hva vi klarer å få til uten. Gjennom vårt daglige linarbeid skal vi utvikle hele organisasjonen og de vi samspiller med. Da oppnår vi de beste resultatene og skaper merverdi for våre kunder.